Vi bare rundt hva som vi gjør. Ja. Og jeg ble oppdaget veldig. Se! Dette lagde jeg selv. First time. Det er ikke mer stress å buffe. Joho! Fordi at du skal alltid bli formet. Det er enkelt da. Du snakker med en som har brent en pølse, og så er det enkelt. Noob koker. La oss spille som boks. Spille som bokspille. Spille som boobs. Du sa det! Jeg sa ikke det! Nei! Ja! Unicorns, believe in them! Wow! Ok, jeg tror ikke jeg skal... Boyfriend heter X. Ikke sex. Ok, hei. Jeg er Snelle, og dette her er Bamsmums. Det er ikke det. Pinky ligger av der. Øverst er best. Ja. Så hun har aldri spilt Halo før, og siden jeg er bias, så vil hun spille Halo. Men siden jeg også er snill, så skal jeg la deg få... Er du lesbisk eller er du transe? For den transe. Ok. Det er sånn... Oh! Man! You are fucked. Nei! Noobs! Noobs! Så du er serr! De bærer. Wow! Det her skremmer dritten av meg. Ja, men for faen! Wow, wow! Hey! Ta den back, du er ikke død ennå. You gotta know, man! Stopp igjen. What? You need a kite? What is a kite? You use a kite though. No! Shoot me! Stop. I see you. Oh my god, it was huge! Yeah, that's what she said. Oh my god, drip! I got a king joy. Na. Whoa, man! Whoa! What the fuck? Oh, you're here. I'm behind you. Hello, don't shoot me. Don't. I'm here. Yeah, I see you. Oh my god, I'm so behind you and you're like wall thing. Det är inte bara jag som suger på att spela här med det. Ja, men för fan, jag sitter i bilden på forsen. Jag kanske blir sittningsfärd nog. What are you there? Gun. Assist my ass. Fan, det är det. Whoa. Bitch. Nej. Bolly fix my ass, yes. Oh yeah. Kom här. Come on! I found you. Live again. What? I know you. I'm gonna take it. No. I'm gonna protect Oh you. god, you're killing your second ass. Då kör jag på mig. Och på den rörelsen. Oh man, no. Innan var du slutar vara sur och spela här. Du, dräp folk. Jag tycker det är klar. Det är jobbigt att ha.